tar vi på oppgave 1.21. A, tegn trekanten ABC i et koordinatsystem. Så står jo da koordinatene merket opp på siden der. A, 1,1. Vi bruker på mange kant. 1,1. B, 4,2. Og C, 3,4. Roter trekanten 90 grader om origo, slik at du får trekanten A-merket, B-merket, C-merket. Ja, origo, for de som ikke husker det, det var jo der de to aksene krysser hverandre, altså i 0,0. Så jeg tar bare laget med et punkt her borte, som ligger i origo, punktet D. Så bruker vi rotasjonsverktøyet som vi finner her oppe. Sånn. Ja, så står det at vi skal rotere det 90 grader om origo. Trykk først på figuren, så på punktet D. 90 grader mot klokka, OK. Det var det gjort. Og som du ser så får punktene navn som ønsker oppgaven. A-merket, B-merket, C-merket. Gjenta rotasjon slik at du får en trekant i hver kvadrant. Ja, da fortsetter vi bare å rotere 90 grader på den trekanten vi har kommet til nå. Vi trykker her igjen på den. Deretter på origo. OK. Og igjen. Sånn. OK. Og her får vi de ønskede navnene, B-dobbeltmerket, A-dobbeltmerket, C-dobbeltmerket og trippeltmerket. Så det var da hele oppgave 1,21. Husk å lagre.